En. To. Kjør! Da kom vi av gårde med dagens ponyløp innen Navagosins Harry fører inn på den første svingen bak fra jakta to går da Surprise, tre Haugdals Ducano fra lengste tillegg. Tre deltakere som gjør opp dagens ponyløp. Rundt den første svingen inn Navagosins Harry. Fortsatt avstand ned til to går da Surprise. Så følger der bak nummer tre Haugdals Ducano. Holder fortsatt fin fart der foran en Navagosins Harry. To går da Surprise har vel samme avstand frem, og vel så det. Der bak så nærmer seg kanskje litt tre Haugdals Ducano. En Navagosins Harry kommer her og har litt i overkant av 1200 meter igjen. Bakfra nummer to går det Surprise og tre Haugdals Ducano som har fått opp dampen. I det vi kommer opp her nå straks og passerer en runde igjen, så er det fortsatt nummer en Navagosins Harry. Har sine 40 frem nummer to går det Surprise. Bakfra nærmer han seg mer nå, nummer tre Haugdals Ducano, men en runde til mål nå for nummer en Navagosins Harry. To går det Surprise, hentes straks igjen av nummer tre Haugdals Ducano. Startet på siste runden med den nummer en Navagosins Harry, så to går det Surprise, tre Haugdals Ducano som kommer opp bak den. En Navagosins Harry. To går det Surprise og tre Haugdals Ducano. Tre Haugdals Ducano går til angrep på to går det Surprise. Kommer her nå straks ut på den siste siden med nummer en Navagosins Harry. Litt ut av det var han tre Haugdals Ducano tar nye tak og kommer opp på siden av to går det Surprise. Så trøbler han litt der foran også, nummer en Navagosins Harry. Galopperer også to går da Surprise. Nummer tre Haugdals Ducano er ferd med å passere nummer to går da Surprise. Nærmer seg da nummer en Navagosins Harry. Straks nå inn på den siste svingen nå med det Navagosins Harry. Størst fart har nummer tre Haugdals Ducano. Kommer til å hente igjen nummer 1 Navagosins Harry her rundt den siste svingen. Nummer 1 Navagosins Harry nærmer seg nå hele veien nummer 3 Haugdals Ducano. Der bak kjemper på også to går det Surprise. Kommer her rundt den siste svingen nå med nummer 1 Navagosins Harry. Får selskap av nummer 3 Haugdals Ducano som har den største farten. Så er det noen lengder ned til nummer to går da Surprise. Vi kommer her straks ved utgangen av den siste svingen. Nummer en Navagosins Harry under press av nummer tre Haugdals Ducano. Så er det en 20 ned til nummer to går da Surprise. Utgangen av svingen ut i oppløpet nå med nummer tre Haugdals Ducano. Tre Haugdals Ducano som har koblet grepet på nummer to går da Surprise. På nummer 1 Navagosins Harry så to går det Surprise. Vi har Haugdals Ducano. 1 Navagosins Harry må melde pass. Det er 3 Haugdals Ducano som sammen med Rebecca Helene Langenes som har koblet et solid grep her den siste biten. Leder klart nummer 3 Haugdals Ducano. Fra lengst tillegg vinner dagens ponyløp på letteste vis. Fulgt av nummer 1 Navagosins Harry som gjør det bra sammen med 2 går det Surprise.